koffert. Det har stått meg bi, tykt og tynt. Brakt meg gjennom sikkerhetskontroller uten å pipe. Ingen lyd. Du har alltid gjort som du skulle. Ikke ledet deg inn i fristelse, i hvert fall. Ledet meg inn i fristelse og fylt meg hakk i hæl. Aldri mer enn en halv meter fra. En million miles to you, my friend.